Ivar Meadows mitt navn. California, here I come. Bonnie, Bonnie, see, Bonnie, Bonnie, here you see I'm losing in guy. To have all my lovers gone. Tenk, jeg skal tåle mest. Jeg hører ikke. Men du, det har vi snakket med. Jeg sier det. Jeg skal tåle mest! Ester, da får vi en orr. Hvor er Ester gått? Hvem Ester? Ester, hvis vi sløyfer Ester i orkestret, da får vi en orr. I natt jeg drømte noe som jeg aldri har drømt før. Jeg drømte det var fred på jord, ja, fred i nord og sør.